Hvis denne videoen får 3000 tommler opp, så lager vi en del 2. Her har jeg stått og rivet av vippe på byen, da. Ja, det en drittjobb, skal jeg si deg. Hei, folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny under dyna med en jordmor! Woo! Endelig får jeg litt ekspertise i disse videoene her. Det var på tide. Hva heter du? Jeg heter Eva Johanne, og det som litt ekstra gøy at i 2020 så det internasjonale jordmoråret. Det det? Ja, det så gøy! Perfekt. Det var faktisk ganske mange som også skrev sånn, takk for jobben du gjør, det så viktig. Men så har ikke bare sånn med oss jordmødre å gjøre, det har mer med at man skal vise hvor skjøre pasientgrupper vi har, hvis vi ikke har nok medisin, og hvis vi ikke har nok kunnskap til å gi dem hjelp. Ja. Nei, det godt vi har såpass bra helsevesen i Norge i hvert fall. Men det er altså ikke snakk om bare sånn ferdig ting. Nei, det må vi ikke gjøre. Vi må ikke gjøre folk redde for å føde heller. Nei, vi skal ikke lage fødselsangst. Det har jeg, tror jeg. Ja, men da skal jeg prøve å hjelpe deg litt med det. Her det en som skriver om kobberspiral dumt å sette inn før man født. Jeg vet ikke hva kobberspiral er for noen gang. Vet du hva? Jeg så glad for at du stilte spørsmålet der. Fordi at jeg hørte en historie, det bare 2 år siden. En av foreleserne på medisinskolen sto på scenen og sa til hele forsamlingen at damer som ikke har født barn skal ikke ha spiral. Ok. Og vet du hva? Gode nyheter. Det en myte. Fordi det har vi snakket om, spiral, og at det ikke så farlig som det folk skal ha det til. Ja. Og hverken kobberspiral eller hormonspiral er noe farlig å sette inn hvis man ikke har født barn. Ja, men da, det fint å vite. Er det vanlig at det kommer avføring under fødsel? I Sverige så er det umulig at det ikke kommer avføring under fødsel. Men vi har laget anatomisk sånn at det er ikke plass til kroppen til babyen og bæsj samtidig. Det må ut, Ja, men jeg tenker på når du ligger der i det beste og det verste momentet i hele ditt liv, så tror jeg det minste du tenker på er at det kommer litt bæsj, liksom. Når sånn skal sies, så er veldig mange bekymret for det. Så det jeg pleier å tilby når de kommer inn på fødestua litt tidlig i fødsel, Og det rett og slett vann, som vi bruker hvertfall på det sykehuset der jeg jobber. Og så tar vi oss og fører det inn i endetarmen, opp i tarmen. Men klyks, er det som klyster? Ja. Ja, ok. Det er et annet ord. Og så bare renser ut. Så går man på noen 1-2 runder, så er det ferdig med. Ja, ikke sant? Jeg tror det dritt i det. Hva burde man gjøre om man får svangerskapsdepresjon? Er det mange som får det? Det er ikke mange, men de som får det blir ofte litt sånn hardt rammet hvis de ikke får hjelp. Så det viktigste er at man er litt bevisst på sin psykiske helse når man går inn i svangerskapet. For eksempel hvis en av oss sliter med depresjon fra før, så har man litt større sjanse for å få det i svangerskapet. Ja, ikke sant. Men også etter. Fordi det veldig viktig å legge barnet på moren rett etterpå, så fort som mulig, for at man skal få en slags connection. Men er det litt for at det skal hjelpe mot en sånn svangerskapsdepresjon? All nærkontakt med barnet hjelper, fordi at kroppen produserer et hormon som heter oksytocin. Ja. Rett og slett kjærlighetshormonet. Ja. Så det gjør at man binder, liksom, det blir en forbindelse mellom barn og mor. Ja. Det er samme som skjer i kroppen hvis du har blitt forelsket, for eksempel. Ja, ikke sant? Da det er oksytocin som florerer. Oppsummert, skaff hjelp. Hvis du kjenner på det, så er det ikke noe skam. Mm. Men så er det sånn at ofte så er det dem rundt deg som merker det først. Så det kan ofte være litt så vanskelig hvis man går i en skikkelig depresjon og skjønner at man trenger hjelp. Mm. Så da blir det mer partner rundt som kanskje må prøve å skaffe hjelp til fastlege eller til jordmor eller helsesøster. Men svangerskapsdepresjon, hva er det i korte trekk? Korte trekk så er det at man kjenner litt glede eller veldig lite glede over å være gravid og at ungen vokser i det. Mm. Men så er det også veldig mange som får en svangerskapsdepresjon etter fødsel. Og da kan det bero på hvordan psyken er i utgangspunktet, men også helt friske damer kan få det. Men det er heldigvis ikke så ofte. Og i Norge har vi godt hjelpeapparat til å møte det. Men det som er ofte problemet er at man utvikler det når man kommer hjem. Så det er sjelden at man får veldig mye symptomer på sykehuset. Og så kanskje man ikke skjønner helt hva det er, og at man tenker at det her går sikkert over, og så blir det kanskje verre. Ja. Men det finnes hjelp. Ja. Men det er bra. Er det bedre å føde i badekar? Sånn i praksis så er det veldig mange som klarer seg uten smertelindring. At de bruker badekar som en form for smertelindring. For det har jeg hørt at man kan gjøre, ha litt lunka vann. Ja. Tenk om ungen sitter fast og så drukner den. Nei, men det går ikke i praksis. Fordi at når ungen er i magen, så har ungen vann i lungene sin. Så det går ikke. Altså, så lenge et hode holder seg under vann, så drukner ikke babyen. Da får han ikke vann i lungene sin. Men hvis en baby har vann i lungene, hvordan klarer han å puste? Gjennom morkaka, som er et fantastisk organ, og navlestrengen. Ok,
Da vet vi det. Hvis du skulle valgt to ting som du ikke liker ved jobben din, hva det? Første at jeg alltid må dusjen etter jobb. Ja. At enten så jeg fostervann i håret, blod utover armen. Og det verste som skjedde var faktisk her om dagen, fordi at innimellom jeg pleier som regel å gå, for jeg bor så nært Ullevål. Ja. Men så tok jeg bussen, 37-bussen, etter jobb, etter dagvakt. Det er en av den mest busy ruta. Og så skjønte jeg ikke hvorfor alle så på, men det var sånn, jeg hadde masse blikk. Men det så jeg fort når jeg kom hjem med liksom i heisen og så armen min. For da var det blod hele armen på baksiden der. Å gud, folk hadde sikkert vært i slåsskamp eller noe. Det så ut som det hadde vært i krig. Ja. Men det er sånn det ser ut. Vi har tatt imot et barn. Det er så mye kulere. Blod er normalt i fødsel, så ja. det må man blir jo herda for sånne ting. Det beste med jobben, da? Det er å redde liv. Ja. Spesielt her i Norge og her i Oslo, så har gjennomsnittsalderen på fødene gått opp ganske kraftig. Og det igjen fører til at en del damer har tilleggssykdommer som for eksempel diabetes eller fedme rett og slett, eller mye annet, sånn grunnlidelse av hjertesykdommer og hjertekarsykdommer. Og det igjen fører til at det er litt større risiko for at det går galt. Ja, ikke i form av at noen dør, for det skjer så å si aldri i Norge, fordi at vi har det medisinene vi trenger, helsepersonell er flink og skolert. Ja. Men bare når det er sånn, det er på nippet til det går galt, og så greier man å få liv i din baby, liksom at alt går bra. Ja. Det er det beste rusen i livet. Hvordan var det første gang du skulle ta imot et barn? Da var jeg supernervøs. Det var som første gangen jeg skulle ha sex, liksom. Mm. Det var litt sånn at egentlig så burde jeg vært drita full, fordi at du har så mye nerver, liksom, du har lyst til å bare bedøve det. Men det var det mest fantastiske, altså, når du ser at babyen først kommer ut med hodet sitt, og så får du ut resten av kroppen, og så etter 30-40 sekunder opp til 1 minutt, så skriker den for første gang. Kan du fortelle litt om p-piller? Det kan jeg absolutt gjøre. Ja, i forhold til kjønnssykdommer så er kondom det eneste beskyttelsen vi har. Det eller å ikke ha sex, rett og slett. True. Problemet med kondom er ofte at man bruker den feil. At man ikke greier å sette den på riktig, og at den sprekker, og at man da kan bli gravid. Man har jo rett til å bestemme prevensjonen selv, så det er jo aldri vi som bestemmer. Okay. Hvis du har kommet til meg på en time da, så har jeg ikke sagt at jeg synes at du skal starte med p-stav, for eksempel. Nei. Fordi at først så er jeg ute etter å høre litt hva du tenker. Mm. Noen av oss har litt sånn familiær risiko for å få blodpropp, for eksempel. Mm. Og da kan man ikke bruke, eller skal i hvert fall helst ikke bruke det prevensjonsmidlene som det er dobbelt opp med hormoner, både gestagen og østrogen. Ja. Det finnes noen, eller en p-pille også, som har bare gestagen, og da er det ikke noe farlig bivirkning. Da er det mer sånn at du kan få ømme puppa, at du får litt kviser. Ja. Men problemet med prevensjon er det at man aldri vet hvilke bivirkninger man får før man prøver dem. Men sånn, hva er det som er liksom det mest sikreste prevensjonsmidlene? Hvis du ser høyest opp, så er det mest sikkert ikke av sex. Ja. Nummer 2 og 3, det er faktisk LARSK, langtidsvirkende prevensjon. Og det vil si spiraler og p-stav. Hvor lenge sitter en spiral inne da, før du må bytte? Det spørs litt hvilken type du velger. Det er forskjellige merker, og det kommer litt sånn fra år til år. Jeg tror det er 3 eller 4 vi har nå. Men det er Mirena, Levocert, Jadis og Kylena. Det er dem som er på markedet nå. Noen av dem varer 5 år, og en av dem, Jadis, de varer i 3 år. Ok. Og så har du kobberspiralen, som ikke har noen medisiner eller hormoner i seg annet enn kobber. Så hvis man ikke, hvis man vil ha et prevensjonsmiddel som ikke inneholder noen hormoner, litt sånn redd for hvordan kroppen reagerer på hormoner, ja, så er det et godt alternativ. Og det som er fint er at med kobberspiralen, at den kan også brukes som nødprevensjon hvis man bruker den riktig. Ok, så hvis noen kommer inn i deg, så kan du fortsette inn den? Ja, innen 5 dager. Oh, ja. Så, og da kan man velge å beholde den, så har du prevensjon i 5 år. Ja, ikke sant? Åh, jeg er så varm. Ja, jeg kan ikke ha vinduet heller, for det er så mye bråk. Herregud, det søtter som en gris. Her er den som spør hvordan alkohol kan påvirke barnet i magen. Det er jo en grunn til at man ikke skal drikke alkohol under svangerskapet. Og det er rett og slett fordi at man kan, det kan føre til utviklingsavvik. Og med det så mener jeg at barnet kan utvikle seg på en unaturlig måte. Ja. At man kan få et handicap på noe vis. Ja, og hjerneskade og så videre. Ja. Fordi at det er jo noen som kanskje går gravid uten at de vet også. Mm. Og er i uke kanskje 3-4. Og bare drikker og party, og så tar de en graviditet, og så bare, shit. Men det går fint. Så tidlig. Ja. Men det er mer sånn hvis man drikker gjennom store deler av svangerskapet. Mm. Hvorfor ville du bli jordmor? Sannheten om det er faktisk at det har aldri vært en sånn drøm som jeg har hatt helt siden jeg lå på pikerommet, liksom. Nei, nei. Men det som skjedde var det at jeg var i en... Jeg søkte om å få lov til å dra til utlandet i praksis når jeg gikk sykepleien. For å bli jordmor så må du jo først være sykepleier. Ja. Og det tar 3 år. Ok, ja, for det er det også noen som har spurt om hva
hva slags utdanning man tar. Og så må man jobbe minst ett år med relevant arbeidserfaring imellom. Så det er egentlig to utdanninger. Så til sammen da, med det året imellom så blir det 6 år, for du har 2 år på jordmorskolen etterpå. Litt som psykolog og psykiater, at du først må bli psykolog og så kan du videreutdanne deg til psykiater. Ja, eller lege. Eller ja. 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 Men det som skjedde var det at jeg fikk muligheten til å dra til Tanzania i Afrika i praksis. Ok. Yes. Og så var det en sånn, skulle jeg være på en barneavdeling, og så fikk vi lov til å være noen dager på en fødeavdeling i tillegg for å se, liksom observere. Vi skulle ikke ta imot barn, men i hvert fall se hvordan de gjorde det. Ja. Der så fødte damene på et rom som er like stort som rommet ditt her. Lå det kanskje 10 damer. Rommet ditt er ikke så stort. 15 kvadrat. Ja, det... 10 damer som ligger og føder om hverandre. Å fy faen. Og da var det både levende fødte og døde fødte samtidig. Ja. Men det som gjorde så sterkt inntrykk på meg var at mødrene ble faktisk slått av jordmødrene når de hadde vondt og lå i smerter. Hvorfor det? Leveriene. Fordi at de skulle være stille. For det var bråk. Og noen fikk høre at det er jo din egen feil, ofte hvis man kom liksom i fødsel uten at man var gift og så videre. Tenk når du ligger der så sterke smerter og så bare skjerp deg, hold kjeft. Så kan de slått tilbake. Det er så autoritært, så man tør ikke. Men også stå der som norsk da, og sykepleiestudent, det gjorde så sterkt inntrykk at jeg ble rett og slett sugen på å se hvordan har vi det i Norge på fødeavdelingen. Sånn skal ikke jeg jobbe på en måte. Ja. Er det vanlig å prompe når man føder? Ja. Det er like vanlig som å bæsje. Ja. Det er umulig å ikke gjøre det. Gjør det faktisk vondt å føde? Revner man nedentil? Godt spørsmål. Jeg er veldig avhengig av på hvem du spør. Og så har det veldig mye med hvor redd man er. Og så har det også ganske mye med om man har god støtte under fødselen, om partner er med for eksempel. Ja. Litt sånn myte det med revning, for at når folk sier revne, så er det vanskelig for oss i helsevesenet å være sikker på om man mener om man revner helt ned til endetarmen, liksom, som er den største graden. Ja. Ja. Eller om det er at man får litt sånn hudavskrap, og litt muskler som går i stykker. Mm. Og det er veldig vanlig, nesten alle revner litt, hvis man skal bruke det ordet på første fødsel. Men altså, er veldig få revner helt til endetarmen. Det høres veldig brutalt ut av at man revner. Ja. Men det er jo en baby som skal ut da, det er jo ikke alltid at det er plettfritt, liksom. Men det kuleste er jo at underlivet vårt er laget for å føde barn. Ja. Så det gror sammen veldig fint av seg selv da, men vi pleier å hjelpe til å sette en del sting. Da får man jo masse smertelindring. Ja, det er jo derfor vi damer gjerne har litt større rumpe, litt større hofter. Mm. Det er jo rett og slett for at babyen skal få større plass. Mm. Vi er så flinke på å instruere folk når de skal trykke ut babyen at det er ingenting å bekymre seg for på forhånd. Det er jo et helt team som passer på deg, liksom. Ja. Vi har 6 års utdanning til sammen med det praksisåret for å gjøre det her, så det er trygt. Ja da. Etter du har født, er alt som skal komme ut, kommet ut? Er barnet det siste som kommer ut? Nei. Eller er det morkaka? Det er morkaka. Ja. Det er veldig varierende hvor lang tid det tar før morkaka kommer ut. For det som skjer da, er at når babyen kommer ut, så løsner morkaka litt inn i livmora, og det fører til at det kan begynne å blø litt noen gang. Mm. Hvis det blør veldig mye, så må vi være litt sånn aktiv på at vi prøver å hjelpe morkaka å løsne. Da klemmer vi litt på magen og sånne ting. Ja, ok. Hva gjør dere med navlestrengen? Henger den fast inn i magen til mammaen? Den henger fast. Navlestrengen er jo koblet der vi har navlen, og også inn i morkaka. Hvordan ser navlen ut på innsiden, liksom? Er det noen streng i det, på noen vis? Ja, det er 2 arterier, en og ene. Det er blodåret, rett og slett. Ja. Så det er den vi klipper av da, når vi skal klippe navlestrengen når babyen er født. Men så i Norge så har vi praksis at vi venter alltid til den å slutte å pulsere. Ja. Det vil si at barnet har fått en ekstra boost til dosen med næring og blod. Ja. Men det er ikke noen nerver og sånn i den? Nei, de kjenner ikke noe. Nei, for hvis du klipper den litt lengre ut, men trekker den seg sammen inn i babyen da? Ja, den trekker seg sammen, så tørker den ut, og så detter den av etter hvert. Men vi setter på et sånn strikk, gjør vi så at det ikke kommer ut blod. Ja, ikke sant? For det er jo åpent inn til babyen. Ja, ja, ja. Det er jo der babyen fikk sirkulasjon og maten og oksygenet fra. Så det er ganske kult, hvordan vi har laget. Kroppen er helt fantastisk. Ja. Var best keisersnitt eller vanlig fødsel? Og får man løs hud etter keisersnitt, i så fall kan det fjernes? Det var et veldig bra spørsmål, som jeg tror mange lurer på. Det er i hvert fall et spørsmål som jeg ofte får når damene kommer inn på fødsel. Det er jo en del damer som er redde for å føde, nettopp på grunn av smerte, eller at det skal bli noe galt med babyen. Men det vi ofte anbefaler da, er at man prøver en naturlig fødsel, selv om man er veldig redd, fordi at det er best for barnet. Okay. Og for mammaen. Men hvorfor er det best for barnet?
Fordi at det som skjer når barnet blir født gjennom fødselskanalen, det vil si liksom hele bekken, og når det livmora er jo en stor muskel og presser barnet nedover, så rian er egentlig livmora som trekker seg sammen. Da trykkes babyen lenger og lenger ned for hver rie. Men det som skjer da er at babyen produserer hormoner, adrenalin og sånne kroppen, som gjør at den er mer fighta for å klare å puste på ordentlig når den kommer ut. Og hvis man kommer inn på fødeavdelingen og egentlig ikke er i fødsel, men ønsker et keisersnitt med en gang da, og går opp rett på operasjonssalen, så har ikke babyen fått det trykket over lungene. Så den er litt svakere, kanskje? Man kan få litt problemer med puste, men i utgangspunktet så er det ikke noe farlig, fordi at vi greier å fikse det. Men det beste er så lenge fosterlyden har vært fin hele veien, og at det ikke har vært noe stress for babyen, så går det fint. Men det beste for mammaen er å ha en helt naturlig fødsel, fordi at da kan du gå med en gang. Får du keisersnitt, så må du ligge det første... Ja, det spørs litt hvor fort du greier å gå opp da, noen klarer det samme kveld. Du må ha kateter, du må ha masse smertestillende. Men det er en perfekt exit når det holder på å gå gærent. Ja, det har jeg hørt. For det går ganske fort, gjør det ikke det? Da er vi rask. Ja. Har du tatt keisersnitt før? Vi er med alltid opp på keisersnitt, vi jordmødre og assisterer og tar ut barnet, og så tar vi det ut hvis barnelegen skal hjelpe oss, eller så gjør vi alt selv. En p-stav varer jo i 3 år, men kan den slutte å virke etter det har gått 2 år? Burde jeg bytte? Svaret på det er nei, den virker 3 år. Men det du kan merke at på slutten, for eksempel etter 2,5 år, så kan man få økt bivirkninger. Man kan få litt mer sånn uregelmessig menstruasjon, kanskje mer kvise, man kan bli litt mer sånn nedstemt. Ja, og da skjønner man at nå holder jeg på. Ja, den virker fortsatt mot graviditet opp til 3 år. Ja, men er den 100% sikker? Nei, ingenting er 100% sikker. Nei. Men til de aller fleste, sånn, hvis man er gravid med p-stav, så har man vært gravid like før. Man har satt den inn, liksom, så oppdager man graviditeten. Den er veldig sikker, for du får ikke gjort noe feil, liksom. Den er ikke enorm. Noen som blir gravid med alt. Hvor mange fødsler har du tatt imot? Har du tatt på det? Nå har jeg mistet tælinga. For det er sånn, på en vakt så kan jeg ta imot 2-3 fødsler hvis det er veldig travelt. Oi, shit. Så jeg hadde egentlig en sånn plan om å... Jeg kjøpte meg en kjempefin bok der jeg skulle skrive ned, liksom, pike 4020 gram født den datoen. Han som journal. Men, men det er godt skjøs. Ja, det kan jeg forstå. Litt rart spørsmål. Men hva gjør man hvis man må på do under aktiv fødsel? Kan du stoppe opp bare nå med å gå på bæsje? Det kan man hvis babyen har det bra, men det er vi som bestemmer litt sånn, det spørs litt utifra om fosterlyden er helt normalt. Men sånn hvis babyen har sånn hodet ut, og så kjenner du at nå må jeg tisse, kan du gå sånn her med babyen? Nei, da er det... Da hodet mellom beina. Da blir det fødsel i doen, og det er ikke så gøy. Nei, det... Er babyen våken, eller sover den når den blir fett? Den er våken. Den skal være våken hvis det har gått bra. Det er sånn, det er rart at jeg ikke sover når jeg kom ut av mammaen, for jeg var jeg er så trøtt person at jeg kunne lett ha... Er det lurt å ha sex når man er gravid? Sex er egentlig aldri feil det når man er gravid. Nei. Og det er litt sånn myte det også, at mange er redde for at man kommer bort til babyen. Ja, uff. Mm. Men det kan jeg betrygge dere at så lenge dere ikke er i aktiv fødsel, at babyen er på vei ut, så skjer det ikke. For den ligger såpass langt opp, sikkert. Ja, for livmorhalsen, den har jo ingen åpning når man ikke er i fødsel. Nei, så det er jo her vi måler centimeteren, liksom. Ja. Men når man ikke er i fødsel, så er den lukka. Ok. Så da kommer ikke penis eller fingre, eller hva du måtte bruke i nærheten. Ja, ikke sant. Nærheten av åpningen. Er det sant at etter fødsel så må man trene opp fiffi til å gå tilbake til sånt vær? Man bør nok gjøre litt bekkenmuskulaturøvelser og sånn, men det bør man faktisk gjøre uansett, vi som ikke har født opp. Ja, jeg har jo aldri sex lenger, så der er det så stramt, så det bare går. Hvor lenge etter man er blitt gravid slutter mensen å komme? Det er litt sånn varierende, fordi at det spørs faktisk litt på om man har regelmessig menstruasjon fra før, og vel ikke, og man kan stole på mensen sin. Ja, ikke sant. Så det er ikke noe 100% fasit på det. Nei. Dere har vært aktive med spørsmål, ass. Flinke folk. Ja, det ble jeg veldig overrasket over, fordi jeg trodde det bare var jente 10 som kom til å sende masse spørsmål, men det var faktisk ganske mange voksne damer også som skrev. Er det jente 25 nå, tror jeg? Ja, det hørte sånn ut. 30 år, til og med. Veldig bra. Tusen hjertelig takk for at du ville komme. Gleden er på min side. Ja. Kjempegøy. Og så er det fint å få ut litt knusende myter, som du sa. Men hvis det er noen flere spørsmål dere har, så kan dere bare stille det i kommentarfeltet, så kan jeg sende det til Eva. Jeg skal svare etter beste. Ja, men takk for at dere så på videoen, og så snakkes vi i neste. Ha det! Ha det bra!